Kjære alle sammen, velkommen til et nytt klimakvarter. Mitt navn Lars-Henrik Pord Mikkelsen, og jeg leder i Norges grønne tankesmie, Norsk Klimastiftelse. Hva egentlig sammenhengende mellom de små tiltakene i hverdagen og de store globale spørsmålene som klimakrisen? Det tema i dag. Og et av de tiltakene som mange av oss har et forhold til, jo, det resirkulering. Men hva skjer egentlig når vi bretter papiret og pappen og plasserer ulike typer boss i ulike konteinere? Og hva effekt har det egentlig i den store sammenheng? Det skal vi prøve å få svar på i dag, og med oss har vi professor Finn Arne Jørgensen fra Universitetet i Stavanger. Og det neste kvarteret så skal han ta for seg hverdagstiltak mot klimakrisen, og blant annet besvare spørsmål om resirkulering. Så med det, velkommen til et nytt klimakvarter, og velkommen til deg, Finn Arne. Vi gleder oss til å høre hva du har å si. Takk for det, og takk for invitasjonen til å komme hit også for å snakke med dere på klimakvarteret. Som sagt skal vi snakke litt om resirkulering. Det kommer til å handle om store problemer, små handlinger, om materialer, kultur, historie og framtid. En sentral utfordring som jeg tenker å ta fatt i denne diskusjonen her, er jo altså hvordan miljøkunnskap kan omsettes til handling. For det er jo det det handler om. Vi har kunnskap, vi vet at handling er nødvendig, men det er ikke så enkelt å finne veien til effektive handlinger. Og dette med effekt, som du også nevnte, er noe som er veldig vanskelig, hvor svar ikke er så enkelt å finne. Så vi skal også problematisere litt nøyaktig dette om hva effekten av resirkulering er da. Men vi kan ta utgangspunkt i en ting vi vet, og det er jo at vi befinner oss i en klimakrise. Altså hvor den måten vi mennesker har organisert samfunnet på, og måten vi er på planeten, har påvirket, altså måten hele planeten fungerer på. Og dette er jo et tema som har blitt ganske grundig diskutert i mange av klimakvarterene. Vi vet jo at denne klimakrisen er både abstrakt, altså den som foregår i det globale, overalt, på andre steder der vi er, men også noe som er veldig konkret, som får lokale konsekvenser i hverdagen vår. Og resirkulering er jo på samme måte også noe som er både abstrakt og konkret. Det er jo lokal handling som vi alle som individer kan ta fatt i og gjøre noe med, som vi da håper skal få globale konsekvenser for de her store, abstrakte, vanskelige temaene. Da. Så vi skal se litt på hvordan det henger sammen, og om det nå er så enkelt. Først, kort, hva vet jeg om temaet? Jeg har skrevet to bøker om resirkulering. Den siste kom nå høsten 2019. Jeg er miljøteknologihistoriker, og ser da på hvordan rolle teknologi spiller i forholdet mellom mennesker og natur og miljø. Og det er også da min inngang til dette med resirkulering. Men la oss først gjøre unna et helt sentralt poeng, kanskje noe av det som mange vil ha svaret på, nemlig det at resirkulering kommer ikke til å løse klimakrisen. La oss bare få det fastslått med en gang, og om dere kom hit for å få svar på dette, så beklager jeg, for det kommer ikke til å skje. Det er jo flere grunner til det. En er jo altså, skal vi si, måten, eller problemene med klimakrisen. Det er ikke noe som kan løses en gang for alle. Men det andre som vi skal diskutere er jo det at hvis man skal gjøre noe som virkelig monner, så er resirkulering feil ende å starte i denne prosessen. For å få litt mer klarhet i det, så skal vi se litt på hva resirkulering egentlig er. Vi har ikke tid til å gå veldig djupt inn i det, men resirkulering har jo en mange tusen år lang historie. Det det handler om er å ta gjenstander som har kommet til slutten av sin aktive livssyklus, det vil si de kan ikke lenger brukes, til det som var det opprinnelige formålet, og bruke deler av det i nye produkter. Historisk sett ser vi også at grenser mellom gjenbruk og resirkulering er ganske flytende. Det skal vi komme inn på senere også. Det problemet som skal løses med resirkulering har endret seg fra mangel til overflod, og det er ganske betydningsfullt altså. Der man tidligere resirkulerte fordi man ikke hadde tilstrekkelig masse av et materiale, er det problemet med dagens resirkulering, som vi hovedsakelig skal fokusere på, at vi har alt for masse. Vi forsøker å løse et avfallsproblem snarere enn et ressursproblem. Det handler om i dag i resirkulering er jo at materialer brytes ned i sine enkeltkomponenter og brukes på nytt. De blir en del av nye produkter. I den prosessen så forringes de aller fleste materialer, de får lavere kvalitet. Og de aller fleste former for resirkulering er noe som krever energi,
og skape avfall. Så det med andre ord ingen perfekt lukket prosess. Men det jo si, idealet, det å lage en lukket syklus, hvor materialer kan gjenbrukes uten å tilføre for masse nytt, eller generere for masse avfall. Så det jo det sirkulærsamfunnet også som idealet der. Da. Jeg har ikke tid til å gå inn på så mange eksempler i detalj, da, men papirresirkulering, vi ser liksom det bakgrunnen på bildet mitt her, er resirkulert papir. Det jo et eksempel på en type resirkulering hvor kvaliteten forringes ganske masse. Det veldig klar grense for hvor mange ganger papir kan bli resirkulert. Og samtidig så skapes det veldig store mengder avfall i den prosessen. Så det er veldig forurensende. Aluminiumsboks er et annet tilfelle, hvor det kreves relativt lite energi for å resirkulere det. Det å smelte det ned til materialet som kan brukes på nytt. Sammenlignet med å lage ny aluminium, som er veldig energikrevende. Og det som interessant der, er jo at kvaliteten ikke forringes i den prosessen. Sånn at der er man ganske nær, kan man si, en ideell resirkuleringssyklus. Da. Når det sagt, så virker jo resirkulering ofte som magi. Kanskje spesielt tilfelle i Norge, altså hvor vi har veldig avanserte og høyteknologiske system for resirkulering. Vi liker jo å tenke på oss selv i Norge som altså verdensmester i resirkulering, og dermed også mest miljøvennlig kanskje i verden. Men samtidig så har vi jo et enormt forbruk, og vi genererer veldig masse avfall i Norge. Hvis vi da går inn i den hverdagskonteksten og så ser litt på hva det vi gjør, så er det sånn at vi sorterer og vi leverer avfall. Vi bretter melkekartonger, vi skiller ut matavfall, papir og så videre, som vi gjør de fleste byer i Norge. Vi leverer dem i egne søppelbokser, eller tar dem til egne resirkuleringsstasjoner og så videre. Noen pakker kanskje inn gamle klær, legger dem i innsamlingsboksene til Fretex eller andre steder. Vi sorterer ut batteri og tar dem inn til egne stasjoner. Og kroneksempelet er jo altså flaskepanten, som er kan man si, den store norske suksesshistorien. Det er jo et tema jeg kan snakke om i timesvis, for jeg har forsket ganske masse på det, og så videre. Det som er poenget her er at vi gjør valg med de materialene i hverdagen vår, hvor vi sorterer dem ut, og vi sender dem inn i et system, og så slutter vi å tenke på det. Søpla er levert, problemet er løst, vi har gjort våres. Så sånn synes det jo som en veldig ryddig prosess med resirkulering og avfallssortering. Out of sight, out of mind, som det heter. I en sånn fortelling, eller en sånn måte å forstå resirkulering på, så impliseres det jo at et samfunn som er tilstrekkelig bra på å resirkulere, er et bærekraftig samfunn. Og ved å resirkulere tilstrekkelig bra, så kan vi også løse miljøproblemene som vi står overfor. Men så enkelt er det ikke. Det er jo oppfatning som har blitt veldig sterkt kritisert de siste par tiårene. Si, den grønne auraen som resirkuleringen hadde som si, flaggskipet til miljøbevegelsen og store deler av industrien, har falmet ganske kraftig de siste tiårene. Så med støtte i forskningen så kan vi jo si at resirkulering er nødvendig, men ikke tilstrekkelig. Jeg skal utdype det litt. Resirkulering gjør ikke at vi unngår det som er det egentlige problemet som resirkulering forsøker å løse. Det at det i dag produseres og forbrukes og kastes alt for masse. Og det at resirkulering nå skal forsøke å løse det overflodsproblemet, får konsekvenser. En av dem er at avfall er ikke så spesielt enkelt å håndtere. Det er rett og slett uhåndterlig. Det undrer seg de forsøkene vi gjør på å kontrollere avfall og skape orden. Igjen, jeg kan ikke bruke så mye tid på eksempler, men ett er jo dette med plast, som viser at det brytes ned i mikroplast. Det kommer seg ut av de systemene vi har for å kontrollere dem. Det havner opp i havet, det havner opp i kroppene våre, det havner opp i kroppen til dyr og så videre. Så det er veldig vanskelig å kontrollere og holde styr på dette avfallet. Det finnes rett og slett ikke et annet sted hvor man kan sende avfallet, fordi det kommer alltid tilbake til oss selv. Det finnes også et annet perspektiv, også utover det rent materielle, at avfall unndrar seg kontroll. Det andre perspektivet er jo knyttet til dette med ansvar og miljøhandlinger. Det finnes
veldig som forenklet, to grunnleggende holdninger til dette med miljøhandling. Altså, hvordan skaper man endringer i samfunn? Hvordan får man folk til å handle på andre måter? En er jo det at holdningsarbeid og økt kunnskap er noe som kan forandre miljøhandlinger. Rett og slett det at vi går ned på individer, på enkelte mennesker, får dem til å handle på andre måter. Det andre er jo å skape fastere rammeverk som skatter, lover, pantesystemer, som sørger for gode handlinger, fordi kunnskap i seg selv ikke er tilstrekkelig. Mange produsenter har jo lagt vekt på dette med individnivå. Insistert på at resirkulering må skje på individnivå. Det er enkeltmennesker som skaper problemer fordi de ikke returnerer produktene sine inn i systemene som er der for å håndtere dem. I Norge så har vi lagt større vekt på dette med rammeverkene, altså det vi kan kalle systemnivået snarere enn individnivået. Det er noe som et politisk valg også, som jeg kan snakke om i timesvis, har jeg ikke tid til nå. Det vi ser i USA, valgte man i stor grad det første alternativet, mens i Norge valgte man systemnivået. Da. Den kritikken som har kommet mot resirkulering som system, handler jo i stor grad om hvis man legger for masse ansvar på individnivået, så kan resirkulering fort fungere som grønnvasking, i stedet for at man forsøker å endre måten ting produseres på, så flytter man ansvaret lengre ned i systemet. Da. Som da gjør at den kan si, populariteten som resirkulering har hatt, står i veien for mer effektive og bærekraftige løsninger. Så, hvor ender vi da opp i dagens klimakvarter? Altså, vi snakker om at handling var nødvendig, og det er ingen tvil om at mange, de fleste vil jeg tro, har et ønske om å handle om å gjøre noe for miljøet. Så hva kan man gjøre da hvis det er så at resirkulering ikke er så enkelt? Men jeg tror først og fremst, altså, vi skal ikke slutte å resirkulere. Pantflaske, brett melk i kartonger. Men vi skal også være bevisst på begrensningen. Der finnes et lite mantra, eller et hierarki man kan huske. De tre R-ene så, funker bedre på engelsk enn på norsk. Reduce, reuse, recycle. Altså reduser, gjenbruk, og så resirkulere. Og det er et hierarki hvor resirkulering kommer sist fordi det er den siste utveien. Et forsøk på å gjøre noe med problemet etter at det allerede har oppstått. Det er langt mer effektivt å ta fatt i det tidligere. Best av alt er å ikke skape problemet til å begynne med. Da. Det er i alle fall hvis man tenker på resirkulering som en måte å plassere ansvar eller å håndtere materialer. Men jeg tror også resirkulering handler om kunnskap og verdier. En måte å lære noe på. Og der tror jeg resirkulering har en viktig rolle å spille. For resirkulering er jo mer enn noe bare en teknisk prosess. Som jeg tenker på, så er jo det faktisk en viss fare i den måten de norske resirkuleringssystemene har blitt for effektive på. Det er for lettvint. Det får inn materialene, det prosesserer det, men forandrer det måten vi tenker på avfallet om. For resirkulering handler om også verdier. Det handler om kulturelle verdier, måter å tenke om søppel på. Det er å ikke glemme at den måten vi forbruker på, den måten vi returnerer søppel på, også får miljøkonsekvenser. Så mens resirkulering ikke kan løse avfallsproblemet, så kan det i alle fall sørge for at vi er oppmerksom på det. Det norske resirkuleringssystemet, drevet til deres under grønt punktparaplyen, har jo blitt veldig effektivt. Og de forsøker også å gjøre den type holdningsarbeid for å endre måten vi tenker på. Men de har også, jeg vil si rent historisk sett, blitt mer nedskalert, mer nøktern i måten de ser at du kan ikke nødvendigvis løse både klimakrisen ved å resirkulere. Det er masse vi kan gjøre med resirkulering som et verktøy, et ledd i den prosessen mot å gjøre noe med klimakrisen og andre miljøproblemer. Vi kan jobbe politisk og organisatorisk, er veldig så viktig. Det ser man veldig tydelig i norsk historie. Dette er noe man har jobbet med på et politisk nivå. Vi kan ta det på et designnivå. Designet for lengre livssykluser til produkter, ha mer effektiv resirkulering. Og som forbrukere så kan de motstå fristelsen til å kjøpe nytt hele tiden.
og behold mobiltelefon et år eller to ekstra, selv om dette er et nivå hvor vi er under ekstremt press. Men det viktigste alt vil jeg si, er at vi motstår fristelsen til det hele tiden vinkle dette til individnivået. At resirkulering er noe vi som enkeltindivider kan gjøre, selvfølgelig. Det er et nødvendig ting, men det er ikke tilstrekkelig. Vi må jobbe systematisk på systemnivå, endre måten materialer brukes på, produkter produseres på i samfunnet. Det var veldig kjapt. Resirkulering og klima. Man får ikke noe enkle svar. Det finnes ingen enkle svar på hva som har mest effekt. Men det er det vi har å forholde oss til. Takk. Tusen takk, Finn-Arne, for et godt klimakvarter. Vi har et par spørsmål vi har fått inn, så tenkte jeg bare ta noe på direkten. Og det ene spørsmålet har vi jo mange av oss hørt mange ganger, og det går jo, hva er effekten egentlig? Man hører om at vi samler og sorterer på ene siden, og på andre siden så blandes alt, eller det brennes, eller kanskje sendes til utlandet for videre behandling. Hva er svaret på det? Ja, der kommer det veldig an på. Rett og slett. Det er et spørsmål som er avhengig av så mange faktorer at det kan være veldig vanskelig å komme med et godt svar på det. Og det er litt avhengig av hvilken materiale vi snakker om, og faktisk hvordan økonomien, tilgangen på råmaterialet ser ut på den tiden. Og det er jo, jeg vil si, den store svakheten i mange av de markedsfokuserte resirkuleringssystemene som er avhengig av at man får en viss pris for materialene for å resirkulere dem. Det kan være så at det ikke lønner seg å resirkulere, rett og slett, fordi at det er veldig å produsere nytt. Det egentlig handler om der er jo at man plasserer kostnaden for miljøeffekter et annet sted. Det er sånn eksternalitet i økonomien. Så et annet spørsmål her. Vi vet at det er mange forbrenningsanlegg, sant? Og bosshåndteringssystem, hvor du nå har automatisert selve på en måte, bossorteringen. Gjør det resirkuleringen overflødig? Nei, det gjør det ikke. Vi har jo et eksempel på det her i Stavanger. Jeg hadde jo boklanseringen min i høsten 2019 på IVAR-anlegget på Forus, hvor vi da fikk omvisning og så det systemet. Og det er jo et av de mest høyteknologiske sorteringssystemene man har i Norge, og de forsøker jo å gjøre det lettere for forbrukeren å håndtere avfallet sitt. For det er veldig krevende å vite hva man skal gjøre med det. Da. Men det er også klare begrensninger i hva disse maskinene klarer å sortere ut. Det foregår veldig masse manuelt arbeid på den siden. Delvis knyttet til at hvis ting ikke er ordentlig rengjort, er det veldig vanskelig å prosessere det. Det kan sette seg fast i maskinene. De har fått veldig masse større kostnader enn de hadde forventet, og så videre. Og så er det jo det at jeg tror også problemet med å gjøre det for lettvint for forbrukeren, er at man da slutter å tenke på hva som egentlig er problemet. Det at vi faktisk genererer for masse avfall. Det burde man være litt forsiktig med. Så et siste spørsmål. Det er noen som sier at hvis resirkulering ikke er på en måte svaret, hva er da svaret? Eller sagt på en annen måte, hvilken tiltak bør man som individ gripe fatt i for å være en positiv bidragsyter til å løse klimakrisen? Jeg sa jo litt om det på slutten da. Det handler jo... Så man kan jo litt på individnivå. Jeg skal ikke si at det ikke er tilfellet. Da. Mange av de miljøproblemene vi har er skapt av bittesmå handlinger som får effekter i når det blir tilstrekkelig mange av dem. Det gjelder også for positive miljøtiltak. Men for å få maksimal effekt ut av dem, så må de skje innenfor rammer av systemer som klarer å utnytte dem. Og det er det norske altså flaskepannsystemet, vil jeg si, et godt eksempel på. For at sånne system skal fungere, må man jo jobbe politisk. Det har vært store politiske konsekvenser, eller diskusjoner om disse systemene nå. De er hele tiden under sterkt press. Man kan ikke redusere dette til et spørsmål om ren økonomi. Det må være et spørsmål om hvordan prioriteringer, hvordan valg vil vi ta som samfunn. Det kommer et spørsmål opp på tampene, så vi tar det også med. Altså det er noe, sant? Altså du sa det at resirkulering er på en måte, man skal ikke starte der, for det er på en måte, det er ikke det som er på en måte, du må begynne i en annen ende da, for å løse problemene med roten. Mm.
Og hvordan skal du håpe si fremme gjenbruk og reparasjoner fremfor at vi på en måte kjøper nytt og resirkulerer? Hva grep som skal til for å klare det? Dels handler det om design, det at produkter skal være mulig å reparere. De områdene hvor vi oppgraderer oftest nå er jo elektronikkprodukter som etter hvert har blitt notorisk vanskelig å reparere og oppgradere da, på egen hånd. De er laget for kast og bruk, eller bruk og kast. Så det er jo en måte vi kan tenke på produktene. Det andre handler jo om kompetanse. Det at færre og færre har den kunnskapen og kompetansen som trengs for å gjenbruke. Så der kan man jo tenke på systemnivå. Altså, hvordan kan man lage støttesystemer? Det finnes jo sånn reparasjonskaféer rundt omkring i Norge som jeg vet arrangeres, hvor man kan ta med produkter som trenger å lappes på, hvor eksperter kan hjelpe en. Om det så er klær som trengs å lappes litt på, det har jeg selv vært med på. Hvor man kan fikse en brødrister som ikke lenger funker, og så videre. Og så trengs det kulturendring hos folk flest å tenke at dette er faktisk et produkt som jeg kan bruke litt til. Da. Det er kanskje ikke like fint som de aller nyeste, men det er tilstrekkelig bra. Tusen takk, Finane. Det var det vi rakk i dette klimakvarteret. Opptak, svar på spørsmål og presentasjonen, det legger vi ut på klimastiftelsen.no i etterkant. Og så kommer det snart et nytt klimakvarter, og da håper vi ses igjen på gjensyn.